mulig det litt skjevt, men det får gå. Hei og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg heter Anders Solum, og det her fotballskills. Som dere ser så sitter jeg I bilen. Det fordi jeg egentlig på vei til lagret og fikse et par ting. Jeg skal sende ut noen trikseballer I dag. Det veldig mange av dere som bestiller trikseballer. Det veldig hyggelig, så det setter jeg pris på. Men I den videoen her så skal jeg vise dere to jenter fra Oslo. Julie og Selma. De utrolig flinke til å spille fotball, og de spiller på Abelsø og Lyn. Så de spiller på hvert sitt lag, men de gode veninner, og på fritida så lager de en del kule trickshots. Så jeg skal vise dere et par klipp som jeg har fått tilsendt fra de to jentene her, som ja, de imponerte meg veldig, så jeg tror at dere kommer til å synes at dette kult. Men først så skal jeg bare snakke om et par ting. Den ene tingen. Når jeg har en giveaway-konkurranse på kanalen, så det sånn at jeg lager ikke en egen video med trekning. Det litt sånn kjedelig for de som kanskje ikke har deltatt I konkurransen, og klikke seg inn på YouTube-kanalen, og så det på en måte en hel video med bare sånn trekning av premier. Så når jeg har hatt en giveaway-konkurranse, så blir det sånn at kanskje I neste video, eller videoen etter der, avhengig av når jeg får tid til å gjøre det, så blir trekninga på en måte sammen med noe annet. Så hvis du har kommentert og deltatt på en konkurranse, og du lurer på hvem som vant, så må du rett og slett se på den neste, eller de to-tre neste videoene, for å rett og slett finne ut hvem som vant. Der trekninga. Så, men jeg skal ta det på den store giveawayen en gang til. Det var Elisabeth og Mathias som vant. Jeg kommer til å skrive på skjermen her nå de to navna, og så må dere sende meg en e-post til anderssolum@hotmail.com. Da må dere sende en e-post med adressen din. Du må gjerne få mamma eller pappa til å gjøre det. Det litt bedre at de sender e-post til meg. Ikke sant? Og så sender de en e-post til meg med adressen hjem til dere. Og så sender jeg den premien I posten. Det egentlig det. Og den andre tingen jeg skal nevne før vi skal se på trickshots, det at til lørdag 23. september, da skal jeg til Mosseporten kjøpesenter. Så der skal jeg ha trikseshow, jeg skal spille streetfotball, jeg skal stille opp på selfie, skrive autografer og lære bort triks, sa jeg kanskje. Ja, det blir I hvert fall masse fotballskills til lørdag. Jeg kommer til å være der fra klokka 1 til klokka 4. Så jeg vil anbefale at du der klokka 1, for da blir det nok hovedtrikseshowet. Det starter jeg med, og så blir det streetfotball og de andre tingene som etter hvert. Og hvis du lurer på adressen til det senteret, så det bare å skrive Mosseporten på Google, så finner du adressen, og så bare ber du mamma eller pappa å bli med, og så tar dere en tur på kjøpesenter, og så ser dere på litt streetfotball. Det blir kult. Så jeg håper I hvert fall at så mange som mulig tar turen, fordi det mye kulere å gjøre trikseshow når det masse mennesker, enn hvis det ikke så mange mennesker. Men jeg tror nok det kommer noen uansett. Det pleier å være bra. Så jeg gleder meg I hvert fall. Så! Det var det jeg hadde for nå. Da skal jeg stikke på lagret, og mens jeg gjør det, så kan dere se på trickshots. Det helt, helt vilt. Bare gled deg.
Det var Julie og Selma, utrolig imponerende. Veldig kult å se at også jenter kan skyte trickshots og plasseringer I kryss og så videre. Og faktisk et par skåringer fra livekamp, det var utrolig gøy å se. Jeg ble ekstra imponert når den ene balanserte ballen på hodet, og den andre skøyten av. Det, altså, en ting også å treffe, men tenk hvis man bommer da, så treffer man bakhodet på den andre. Det kan jo være litt ubehagelig. Så det må være veldig skummelt å stå der og balansere med ballen på hodet og ryggen til den som skal skyte. Så det var veldig kult gjort. Hvis du vil se mer av Julie og Selma, så har de en Instagram-konto. Der legger de ut masse forskjellige klipp med fotballskills. Så jeg bare legger den her sånn cirka. Så kan du bare gå inn på Instagram og så følge Julie og Selma. Nå jeg på vei til lagret, og da skal jeg prøve noe som jeg aldri har gjort før. Jeg litt spent på om jeg får det til, men vi får se. Ja, da har jeg kommet meg inn på lageret, og jeg gjør virkelig ting jeg ikke kan. Nå driver jeg og profilerer en sånn streetfotballbane. Så dere ser her. Det har jeg aldri gjort før, så det litt sånn nybegynner, men jeg tror det blir sånn passer greit. Det får hvertfall være bra nok nå til helgen, for da skal jeg ha med den banen her til Mossesenteret. Så jeg får bare gjøre ferdig, og så ta de to siste veggene. Da jeg tilbake fra lagret, streetfotballbanen ble veldig kul. Jeg gleder meg til å sette den opp til lørdag, og da tror jeg det skal bli masse tunneller. Så jeg kommer til å ha med meg en kameramann når jeg skal til Mosseporten kjøpesenter, så det blir ganske kult. Jeg lager en YouTube-video fra den lørdagen. Det mange som skriver I kommentarfeltet og spør om jeg kan komme til Bergen, eller Ålesund, eller Kristiansand, ja, og så videre. Det svar på det både ja og nei. Altså, jeg kan ikke komme fordi dere spør, men jeg kommer fordi kanskje noen andre har booket meg til et trikseshow. For eksempel et kjøpesenter, en fotballturnering, en konsert, en festival. Så hvis jeg på en sånn type arrangement som åpent for alle å komme og se på, så skriver jeg det, eller jeg skriver det ikke. Jeg annonserer det på YouTube og på Instagram og på Snapchat, at jeg kommer for eksempel til Bergen. Så da det egentlig bare å følge med på YouTube-kanalen for å vite hvor jeg skal neste gang å trikse. Et annet spørsmål som går ofte igjen, det hvor høy jeg Altså, jeg 194 centimeter, 1,94. Det cirka like høy som Zlatan faktisk. Ja, og han veldig god, akkurat som meg. Jeg tror vi avslutter videoen her før det blir for mye selvskritt. Det veldig hyggelig at så mange ser på YouTube-filmene mine som jeg legger ut. Enda hyggeligere hvis du abonnerer og trykker en like. Og så mange som ikke abonnerer som ser videoene. Så veldig kult hvis du trykker abonner-knappen. Da får du ofte opp at det kommer en ny video. Så det litt enklere å få med seg det. Ja, dere vet det. Og så slenger jeg på et par videoer til som du kan se på. Og så tror jeg vi avslutter den videoen her med en del tunneller som jeg har gjort på noen andre folk. Takk for at du så på, og så ses vi neste gang. We'll be right back.